Det blir høy temperatur rundt bordet når Tim Christian inviterer bloggerne på middag, for to av damene har noe uoppgjort groms å ta tak i. Dagens influencer-klipp presenteres av Camilia fra Grilstad. Jeg trodde ikke vi alle kommer til å være venner etter det her. Her har jeg en liten skål. Med noen lapper. Så det jeg som... Jeg rørte... Stirring the pot. Jeg trodde bare ikke at man tok seg så seriøst at det faktisk gikk ut over kvelden. Kast en brannfakkel. Jeg var jo litt spent på hvordan det kommer til å være med Øyunn og Caroline etter det som skjedde med Halloween. Det er ikke morsomt for meg. Og jeg tenkte bare sånn, nå kommer alle til å skrive ha, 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 ha. Nå skal jeg bare make a statement. Smakløs. Vi er jo veldig forskjellige mennesker da. Som har forskjellige måter å snakke til hverandre på. Og kanskje forskjellige grenser. Så det er jo bare at de blir tråkket litt over noen ganger. De trodde jo ikke at dette kom til å bli front pain snus, liksom. Ja. Så jeg kan relatere til at du... Karoline, nå snakker jeg. Meg og Øyunn, vi kan omgås i sånn maks en time av gangen. Kanskje en halvtime. Og så må vi separeres. Det blir for mye, rett og slett. Så hvis jeg vil sitte og rope og brøle, så kan du også sitte og rope og brøle. Hvis du ikke vil sitte og rope og brøle, så sitter du ikke og rope og brøle. Det er ikke mitt problem. De innså at de ikke liker hverandre, noen av dem. De bringer det verste ut av hverandre.